Du blir knallet i kalott. Ja. Jeg liker egentlig ikke hvordan de har fikset de lydene, på en måte. For når du går til siden, så får du lyden i venstre. Ah, shit! Hva er det? Hva er det for noe? En player? Den fyrer, den fyrer! Han hadde øks. Herregud! Er du død? Ja! Åh, herregud! Åh, shit! Ja, han... Jeg fikk skjøtt et skudd på han, men... jeg hadde bare ett skudd. Ja, jeg lovde... Herregud, hva redd jeg ble i det her. Herregud, jeg tror ikke at jeg blir akkurat gått inn i inngangsdøra, så kommer det i øks i trynet mitt.